Vi skal nå se på montering av RBY-dekslene. Vi starter med å løfte opp bilen på de 4 løftepunktene. Bruk gjerne løfteputer beregnet for modell Y. Demonter hjula. Bruk klipsdemonteringsverktøy til å demontere klipsa som holder innerskjermen. Bruk 10 mm pipe til å skru ut festeskruen på understellet og demonter det nærliggende klipset. Demonter plasthjulbuen med stor forsiktighet slik at ikke klipsfestene ryker. Ta ut innerskjermen, monter hulromsonden på sprayboksen og sprøyt hulrommet som vist. Beveg hulromsonden med rolig, jevn fart, ikke for sakte, ellers risikerer du å gå tom for spray. Bytt til lysekappa på sprayboksen og spray plateskjøtene som vist. Før du starter med å smøre hjulbuen er det lurt å varme fettboksen i ekstra varmt vann. Det gjør det lettere å smøre fettet i tynne lag, slik at du ikke går tom før du er ferdig. Smør det nedre skjermfestet grundig med fett fordi dette punktet er ekstra rustutsatt. Smør bremserøra, metallfestet og ikke minst alle gjenger. Nå skal vi montere sprutdekslene som har delnummer 3 og 5. Legg innerskjermen på et bord, plasser del 5 på innerskjermen og bår gjennom det nederste hullet i del 5 og inn gjennom innerskjermen. Monter et klips i hullet, bår hull 2 og monter klips, og fortsett slik med hull 3 og 4. Gjenta samme prosedyre på del nummer 3. Nå monteres deksel nummer 7 ved å føre det inn fra framsiden av fjærbeinet. Vis stor forsiktighet slik at du ikke skader ABS-sensorkabelen i det øvre venstre hjørnet av braketten. Sørg for at bremseslangebraketten kommer inn i sporet på dekselet, og hullet i dekselet treffer monteringsskruen til braketten. Skyv del nummer 1 på plass i fjærtårnet. Monter gummipluggene som vist. Før du monterer innerskjermen, fører du sleiden inn i sporet som vist. Monter innerskjermen ved å entre festetappene i hjulkassa inn i hullet i innerskjermen og fest dem med klips. Skyv innerskjermen inn på oversiden av plastdekslene som vist. Monter klipset og skruen. Del nummer 9 skyves nå inn mellom skjermen og innerskjermen. Dekselet holdes nå på plass av innerskjermen. Monter plasthjulbuen og hjulet som skrus til med 175 Nm. Nå er turen kommet til bakre hjulkasse. Først demonteres hjulet og så klipsa på samme måte som på forskjermen. De 4 klipsa i nærheten av bakre støtdemper kommer originalt i 2 forskjellige utgaver. Men felles for alle er at de uten videre kan erstattes av 4 medfølgende klips som fungerer fint. Ta ut innerskjermen og demonter plasthjulbuene ved å bruke klipsdemonteringsverktøyet. Bruk nå sprayboksen med hulromsonden til å behandle stedene som er vist. Ved hulla for festepunktene for plasthjulbuen er det doble plater som mangler fuging. Disse må derfor sprøytes grundig for å få olja godt inn mellom platene. Smør så innvendig og utvendig med oppvarmet fett. Fettlaget skal ikke være tjukt, men det skal ikke være tørre områder. Smør så bremserøret, gjengene og festebraketten for bremseslangen. På deksel nummer 11 er det på tidlige sett montert ei plastplate som er festet med dobbeltsidig teip. Den har 2 hull og skal sikre at klipsa sitter godt. På framtidige dekselsett vil denne plastplata sløyfes fordi mindre hull sikrer at klipset sitter godt. Fest del nummer 13 med 2 klips som vist på videoen. Demonter festeskruen for ABS-kabelen og monter deksel 11 ved å presse del 13 inn på gjengene til staget for hjulopphenget. Fest dekselet og ABS-kabelen med festeskruen. Monter del 15 og fest dem med de medfølgende svarte skivene.
Monter innerskjermen bak ved å entre festetappene i hjulkassa inn i hulla i innerskjermen og fest dem med klips. Nå festes del 11 med klips som holder både den og innerskjermen samtidig. Bend ytterkanten av del 15 oppover for å sikre at den får plass mellom karosseri og den utvendige originale plasthjulbuen som monteres til slutt. Start monteringen av plasthjulbuen med å få klipset på enden på plass først. Sørg for at del 15 kommer på innsida av plasthjulbuen hele veien. Monter hjulet med 175 Nm moment, som vil si 17,5 kg press på 1 meters arm. Nå gjentas samme prosedyre på høyre side, og jobben er gjort.